Romedal Bygdekvinnelag ønsker å markere frivillighetens år med vår dag i midten av oktober. Da har vi gode punkter med oss fra vårt årsmøte i 2021. Da hadde vi besøk av lederen for Stangehjelpas aktivitetshus, Meierigården på Stange. Hun fortalte om den møteplassen de har der, som gir tilbud om sosialt samvær, aktivitet og kulturelle opplevelser for mennesker med psykiske helseproblemer. Vi ønsker å bruke denne dagen, vår dag, ved å gi dem, brukerne og ansatte der, et godt minne og en god dag. Vi ønsker å komme dit og pynte lokalene deres. Vi har tenkt å lage mat av lokale råvarer, så kortreist som bare mulig, basert på gode tradisjonsmatoppskrifter. Det betyr grønnsaker fra bygda vår, bær fra hager og skogen, lokalt kjøtt og lokale oppskrifter. For oss er dette å formidle bærekraftig matkunnskap i praksis. Med frivillig innsats ønsker vi da å glede dem og gi dem en dag full av minner, glede, omsorg nettopp fra bygda si, med våre ressurser fra hager, åker og fjøs og fra naturen rundt oss. Og vi gleder oss og håper at dette blir en god dag.